Sånn, velkommen til andre forelesning i IB115 serverdrift. Mange har kommet godt i gang med oblig 1. De tre siste som leverte nå retta jeg tidligere i dag, og de får datamaskin eller server litt senere. I dag skal vi prate om to ting. Vi skal prate om HTTP og Apache. Altså, vi skal prate om protokollen og programvaren vi bruker for det. Men før vi kan begynne med det, så må vi ta en bitte liten, hva skal jeg si, pause for å være helt sikker på at vi, vet ikke, kommer ut rett. Det første vi må være enige om, det er hva er en server. Ok, da er vi enige om at det er en datamaskin. Men dere sitter her med en laptop, og dere sitter her med en telefon, som også er en datamaskin. Så hva skiller da den serveren fra laptopen din? Ja? Jo, ikke sant? Så den har et sett med tjenester, så den står og lytter. I motsetning til laptopen din, den bruker du som regel til å gå og hente informasjon. Du laster deg en nettside, ser på en stream av et eller annet, mens denne serveren, som også er en datamaskin, den har noen tjenester hvor den står og lytter om det er noen som har lyst til å hente noe fra meg. Så den Apache, da, som er HTTP-tjeneren, den står og venter på at noen tar kontakt og spør om har du noe å vise meg. Så det er riktig. Tjenester, stor forskjell, som står og lytter. Er det en annen ting som er en stor forskjell på datamaskinen di og en server? Nei, det kan du. Altså, operativsystemet på laptopen din er minst like avansert som det som er på den serveren som dere får utlevert. Ja, tilgjengelighet. Hva betyr det i praksis? Det skal være oppetid. Yes. Oppetid, helst 100%. Men hvis dere ser en sånn her SLA, Service Level Agreement, så vil dere si at oppetid er typisk 99,5%. 1% nedetid er 3 dager, det. Det er mye. Så, men poenget er at en server, den er på hele tiden. Den skal ikke være nede, og er den nede, så er det krise. Og folk leser og bruker tjenester døgnet rundt. Jeg fikk en e-post fra Kai Olsen klokka 5 i dag morges. Gamle folk våkner litt før oss andre. Men uansett, det må være oppe hele tiden. Så er, jeg synes på en måte der har vi tatt det viktigste. Det er en del tjenester som lytter, altså tar imot forespørsler, og de må være oppe hele tiden. Vi kan ikke si noe spesifikt om operativsystemet, vi kan ikke si noe spesifikt om maskinvaren eller sånne ting. Men hvis dere kjøper dere en server, så vil dere oppdage at de har litt andre komponenter vanligvis på grunn av oppetid. De skal kunne stå og gå hele tiden. Men det jeg egentlig har lyst til å si til dere, det var at en server er bare en datamaskin. Okay? Og den der skyen som alle sammen prater om, ja, det er bare en serverpark. Det er rett og slett bare en utrolig mange datamaskiner samlet gjerne på ett sted, og så har man det et datacenter da. Så hvis man skal ha det veldig sikkert, så har man flere sånne datacenter spredt rundt omkring. Men alt sammen er bare datamaskiner som er på hele tiden. Og så har vi kanskje ikke sagt det viktigste, at det er på nett da. Men det var litt sånn, det lå implisitt. Det må være på nett. Stig på. Så det var den ene tingen vi måtte ha klart for oss, hva denne serveren er. Og det andre er at nå har dere holdt på med et sånn kommandolinjekurs, som gir dere akkurat nok til å navigere rundt på kommandolinja. Det gjør at dere nå senere er i stand til å kjøre de kommandoene som trengs for å installere en tjeneste, starte og stoppe og sånne ting. Men vi har sagt veldig lite om Linux generelt. Så de som har lyst til å lære mer om Linux, for at de synes det virker litt artig, nyttig, interessant, så, så ligger det et kurs på edX. Dere har alle sammen hørt om de her MOOC-ene, Massive Online Open Courses. HimoldX er nesten en MOOC, men ikke helt. Og edX er en av de store leverandørene, og der har, skal vi se, der har Linux Foundation lagt ut et kurs som dere kan følge. Sånn. Så dette er mine bokmerker.
prøv å ikke redigere så mye. Noen av de her vil dere kanskje sjekke ut senere. For eksempel hvis dere vil vite mer om bash, altså kommandolinja som dere bruker, så er det en del guider her. Og hvis dere har lyst til å begrense, stig på og stig på. Hvis dere har lyst til å begrense dere til bare det som har om bash å gjøre, så trykker dere bare plussen der, og så vil den lista bli filtrert til bare det som har med bash å gjøre. Men den jeg skulle peke ut for dere var den der Introduction til Linux fra edX. Så for de av dere som har litt tid til overs, føler at dette kommandolinjekurset ga litt som mersmak, mener hva er den der dev-mappa, hvordan fungerer devices, og hva er alt sammen som vi ikke prater noe om, så kan dere ta det kurset der. Og det kan dere bruke et semester på, eller mer hvis dere vil, men det er veldig, veldig greit. Så edX sitt Introduction to Linux. Det finnes også en norsk lærebok da, Introduksjon til Linux. Samme forlag som har lagd denne serverdrift-boka. Og den boka er også oppdatert da, men den er på norsk, og da betyr det at den selges i 3,5 eksemplar, som betyr at den koster alt for mye i forhold til hva du får. Ok. Og så en siste ting. Ordbruk. Hvis jeg sier gå til etc Apache. Det vil jeg si en del ganger. Hva er det jeg har utelatt der? Jo, jeg har utelatt den første skråstreken, ikke sant? Så jeg sier egentlig skråstrek etc skråstrek Apache. Og så sier jeg gå dit i stedet for cd dit. Poenget mitt er at for å prate litt effektivt, så har vi bare en pause imellom, ikke sant? Etc Apache. Hvis dere ikke skjønner, altså det her er utrolig, hvis dere ikke skjønner hvordan jeg prater, så spør. Og det er alltid noen andre som lurer på det, alltid. Men for at jeg skal kunne prate litt effektivt, så sier vi ikke skråstrek imellom. Det er kanskje den viktigste tingen, men generelt i kurset. Spør, spør, spør. Ikke sitt der og lur. Så nå må jeg bruke litt tid i putty, tenkte jeg, før vi begynner å prate om HTTP. Fordi at ja, dere har jo ikke fått forklart hvordan dere skal tulle med å være root, og dere, vi har ikke snakket om screen, og vi har ikke snakket om nøkkelautentisering. Vi har masse vi ikke har snakket om. Det har ikke noe med kurs å gjøre. Det er sånne praktiske ferdigheter. Så da må jeg sette meg ned, og så skal jeg ta opp min. Så jeg har fått tildelt LPC 160, mens dere har fra LPC 132 oppover, ikke sant? Så hvis det blir mer enn 28 studenter, så må jeg gi fra meg den PC-en der og ta 170 i stedet for. Vi kan forklare litt om det her etterpå, men da maskinene står på sitt eget subnett, som er helt åpent for verden, sånn at vi kan gjøre hva vi vil. Bare sjekke om det her er syke barn, eller om alt er i orden, og så skal jeg prate videre. Det var nesten syke barn. Det var kona i alle fall. Sånn. Så det er en grunn til at vi starter på LPC 132 og så videre. Stig på. Det går bra. Og kanskje litt vanskelig i dag som vi bytta rom. Men da kom du akkurat tidsnok til at vi skal begynne å prate om putty og sudo og screen. Som dere kanskje har merket, så brukte ikke jeg putty for å starte opp. Og det er fordi at jeg har en hel haug med lagret økter i putty. Og da er det enklere å bruke putty session manager, men dere har bare én maskin, så dere starter vanlig opp putty herifra. Vi kommer litt tilbake til det, men nå skal jeg ta sudo først. Skal vi gjøre det? Ja. Sudo, og så screen, og så nøkkelautentisering. Så hvis jeg glemmer en av de tre tingene, så minn meg på det. Ja, så her er jeg. Dere husker det promptet der, det som står her borte. Den tilde der, det er en kortform for hjemmemappa mi. Hjemmemappa mi, den ser sånn ut. Ja, sier jeg ikke er student, så står det ikke stud, og så studentnummer på meg da. Hvis dere lurer på hvem dere er, hvis dere noen gang glemmer det, så kan dere skrive
Who am I? Og det kan være litt greit hvis dere bytter frem og tilbake mellom å være deg selv og Ruth. Og det her er minst like viktig som det jeg snakket om med server i stad. Dere må vite hvem dere er. Når dere logger inn med Putty, så er dere dere selv. En helt vanlig bruker som ikke har lov til å gjøre alt. Så for eksempel hvis jeg går til ETC Apache 2, som jeg ikke har lov til engang. Ja, vi har ikke installert Apache, nei. Ja, det blir vanskelig å gå dit. Men vi kan gå til ETC. Det er jo like fint. Der ligger konfigurasjonen til alt det vi har installert. SSH for eksempel. Og i den mappa så ligger det, skal vi se, clear. Der ligger det noen filer. Konfigurasjonsfilene til SSH. SSH det er altså den tjeneren, eller tjenesten, som tilbyr sikker innlogging. Og nå er jeg meg selv. Jeg er Hans. En helt uprivilegert bruker. Har jeg da lov til å redigere oppsettet til denne serveren? Nei, da, det gjetter dere at jeg har ikke lov til. Men hvis jeg prøver, for eksempel hvis jeg prøver å slette konfigurasjonen til SSHD, altså RM, det husker dere, det betyr remove, og så navnet på fila. Har du lyst til å, så spør du meg først da, vil du virkelig slette denne fila som er skrivebeskyttet? Ja, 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 det har jeg lyst til. Men jeg får selvfølgelig permission denied, fordi at jeg er meg selv. Jeg er Hans. Jeg kan også prøve å lage en fil. Ny fil.tekst, bare for moro. Og så kan jeg skrive hei inni der. Og så får jeg beskjed nederst her. Can't open file for writing. Så jeg får ikke lov til å lagre det her. For der står i en mappe som er skrivebeskyttet. Så hva gjør vi? Jo, vi må ha en måte å bli root på. Som altså er det som er superuser på Linux. Eller på Windows så pleier dere å si administrator. Ikke sant? Og da husker dere denne sudo. Nå er det sånn at alle dere har fått sudo-tilgang. Det betyr at dere har lov til å kjøre den kommandoen. Når dere kjører den, så blir den spurt om deres eget passord. Det betyr at dere vet ikke root-passordet på maskinen. Du vet bare ditt eget. Dette oppsettet er faktisk også vanlig på en Mac. Så det er ikke noe spesielt med det. Sudo, vim, ny fil.txt. Det betyr at da kjører jeg den kommandoen vim, ny fil.txt. Altså jeg åpner den fila som om jeg var root. Og da spør den etter passord, og hvis du leser nøye, så står det passord for Hans. Og da tror jeg at hvis jeg skriver hei, og så lagrer jeg, og så ser vi, ja, jeg klarte det. Så husk på det her. Alle ting som dere skal gjøre som root, og det er det meste i det kurset her, for at dere skal installere tjenester og konfigurere tjenester som alt sammen har med systemet å gjøre, så må dere bruke sudo foran. Så hvis dere skulle ha installert Apache, som vi skal gjøre etterpå, så er det sudo apt-get install, og så lurer jeg på om det er Apache 2. Hvis jeg ikke setter sudo foran her nå, så får jeg bare beskjed om, riktig nok, ikke så veldig mye vennlig melding, men helt til slutt så sier han fra, are you root? Ok, et lite hint. Sier du sudo foran der, så går det helt fint. Det skal vi gjøre i neste time, så jeg venter med det. Så det var sudo. Når det er ett triks dere kan lære med sudo, som ikke alle bruker, dere kan kanskje bli litt lei av å skrive sudo foran hver eneste kommando. Sudo, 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 sudo. Så hvis dere blir lei av det, så kan dere gjøre det her, som ikke står i læreboka. Sudo, og så kjører du en kommando som heter su, som rett og slett betyr at du har lyst til å bli superuser. At du får lyst til å bli superuser, og den bindestreken er ikke så mye å bry seg om. La dere merke til en ting, den spurte ikke om passordet mitt. Det er fordi at sudo husker passordet ditt, sånn at du slipper å gi det hele tiden. Så det å bruke sudo-kommandoen er at den spør om passordet den første gangen, men så husker den det 3 timer eller 30 minutter. Husker ikke. Men nå ser dere at promptet endrer seg. Det står root foran der, og hvis jeg sier who am I, så er jeg root. Og jeg kan nå slette den, hvis vi går til SSH, så ser vi at der ligger det en ny fil her borte. Hvis vi tar en
ls minus l, det er kanskje noen som er innom den i kommandolinjekurset, den som gir litt mer informasjon om fila, så ser dere at den er eid av root, så eieren står der, og så står det gruppetilhørighet der. Så prater jeg litt mer om det etterpå, men det står i hvert fall at den er eid av root, og de bokstavene her borte, de betyr det åpenbare. Så R betyr read, og W betyr write. Så jeg som root har lov til å slette den der, for jeg er eieren. Så legg merke til det, ingen sudo foran her. Går helt fint. For nå er jeg root hele tiden. Men når du er root hele tiden, så kan du virkelig fucke det til, for å si det stygt. Fordi at da kan du slette filer. Så hvis jeg nå skriver sshd, hvis jeg sletter den filen der nå, så er det ingen kopi. Det er ingen søppelspann, eller trash bin, eller hva det heter på det operativsystemet, det bruker det vanlig. Sletter du den filen, så er den borte. Da må du reinstallere sshd for å få den tilbake. Jeg lurer på om vi skal gjøre noe kult i neste forelesning, introdusere Git, men vi kan ikke ta alt i dag. Men dette var sudo. Ok, dere har skjønt sudo. Det gjør at du kan gjøre ting som superuser eller root. Spørsmål. Når du først gjør det til at du er root hele tiden, hvordan gjør du det? Går du tilbake? Kjempespørsmål. Hvordan kommer du deg ut av det her? For det er ikke sikkert du har lyst til å være det hele tiden, for det er litt farlig. Da sier du bare exit, sånn som du skulle... Nå tror jeg jeg mistet der, ja. Hvis nettet henger, så henger puttet, ikke sant? Så nå, der hang det litt rande. Exit. Og da ser du at promptet endret seg. Det står Hans, og du kan også verifisere det med å skrive who am I. Kjempebra. Så når du starter opp sudo med den besvergelsen som vi gjorde i sted her, sudo su-bindestrek, så går du egentlig inn i nok et skall. Så derfor så når du sier exit, så går du ut av det skallet, eller en kommandolinjetolker. Det var sudo. Hva med screen? Hvorfor trenger vi det? Jo, det kan vi vise. Nå skriver jeg cd, så jeg er min egen mappe. Og det gjør jeg bare for at da kan jeg opprette hva jeg vil. Og så bruker jeg vim for å lage en ny fil. Kommandoen for å installere Apache er... Åh, så har jeg glemt det, ikke sant? Herregud, jeg husker ikke. Det var et eller annet med apt-get. Apt-get. Men så husker jeg ikke argumentet der. Og så vil jeg finne ut det. Men jeg har jo bare ett vindu. Men når dere sitter på laptopen dere, så har dere jo nettleseren oppe, ikke sant? Med 14 faner, og så har dere e-postprogrammet, og så har dere alt det der samtidig. Men når du er inne på Putty, så har du bare ett vindu. Så for å kunne finne ut hvordan apt-get fungerer, det her er bare et eksempel, jeg prøver å illustrere at det er tungvint å jobbe uten screen, så må jeg avslutte Vim, og så må jeg starte å se på manualen til apt-get, mannsiden, ikke sant? Og så er det blad nedover, update er det ikke, nei, ikke, ja, install var det, ja. Ok, så kan jeg si, jeg skal gå tilbake til de snarveiene jeg brukte etterpå, og så kan jeg åpne fila igjen, så ja, install var det. Dere ser at dette blir en litt tungvint prosess. Særlig for når vi skal installere tjenester, konfigurere de, restarte de. Det å ha bare ett vindu, så må du hoppe veldig mye sånn ut og inn av ting. Så det jeg har lyst til er å kunne forlate det der og komme tilbake til det akkurat sånn som det var. Og da kunne dere, hvis dere hadde hatt lyst, starte opp en putty til. Så da to puttyvinduer, ikke sant? I prinsippet så kunne du det. Det er ikke så veldig ryddig, og så er det litt uheldig når du mister nettforbindelsen, for da går begge vinduene ned. Og hvis du går ned mens du driver og redigerer en fil, så får du ikke lov til å fortsette der hvor du slapp når du kommer inn igjen. Så for de som har vært på et dårlig trådløst nett og sitter og redigert filer over SSH, de hater det. For hver gang du åpner en fil, så skal du redigere, så husker den ikke hvor du var, og du mister det du har skrevet. Veldig irriterende. Så derfor så skal vi ha screen. Det heter bare screen, og det den gjør er at den starter rett og slett opp en slags vindusbehandler. Og nå er det ikke sånn at jeg forventer at alle av dere kommer til å bruke screen, men jeg anbefaler det, og spesielt hvis du har et trådløst nett hjemme som er dårlig.
Så screen. For å starte opp så trykker du bare enter selvfølgelig. Men jeg pleier alltid å gjøre sånn hele tiden. For det gjør ingenting. Og den minus R, den sier at du skal koble deg til den som du startet forrige gang. Det betyr at den her vindusbehandleren, virtuelle vindusbehandleren, den står og går på serveren hele tiden. Så logger du deg inn med Putty, og så åpner du opp den. Så første gang du gjør det, så sier den bare New Screen. Og her er det ingen forskjell. Og det her er jo litt, bitte litt forvirrende. Du ser ikke at du er i en screen. Det ser helt likt ut. Ingen endring. Det samme promptet. Og det er litt dumt, ikke sant? Men sånn er nå det her. Så for å virke, på en måte vite om du er i screen, så må du... Ja, nå husker jeg at jeg nettopp startet det. Men du kan bruke Ctrl-A og de snarveiene som screen har for å se hva som skjer. Så Ctrl-A, og hvis jeg da sier D, det er det samme som exit forresten. Da går du ut av screenen, så nå er jeg utenfor. Jeg skal vise noen eksempler så det blir litt klarere, men la oss bare begynne. Så screen den tar også et argument minus L, som lister opp hvor mange screener som kjører. Så der er det en screen som står og kjører, men det står detached. Det betyr at vi er koblet fra. Ja, screen er litt avansert, men det er mulig dere kommer inn på det. Ok, den er detached. Da bruker vi den der kommandoen der, minus R, for å koble oss til den. Så nå er vi inne i screenen. Så nå skal jeg begynne å gjøre det som jeg liker. Nå skal jeg starte ny fil 2 da. Vim. Hei. Og så kan vi tenke oss at det trådløse nettet går ned. Nå skal jeg illustrere det ved at jeg går ut av screen. Ok, hvordan gikk vi ut av screen? Ctrl-A, og så D etterpå. D for detached. Alle snarveiene til screen begynner med Ctrl-A hvis ikke du har konfigurert det annerledes. Ctrl-A samtidig, og så denne bokstaven du vil gjøre. Så nå gikk det trådløse nettet ned. Jeg koblet meg inn på Putty igjen, og så... yes! Jeg hadde jo gjort det der arbeidet mitt i screen. Så da kan jeg jo bare ta en retouch og fortsette akkurat der du var. Dette er magien, at med screen så har du flere vinduer, det har jeg ikke vist dere enda, og du, samme hva som skjer, så lenge serveren går da, så kan du fortsette akkurat der du var. Akkurat der cursoren står, vil du være tilbake i det programmet du var. Det betyr at ja, du er ikke avhengig av at nettet fungerer, det kan være litt ustabilt, og du kan hoppe mellom vinduer. Så nå skal vi lage et vindu til. I det vinduet her nå så står jeg og redigerer en fil, og så skal jeg ta opp et nytt vindu hvor jeg ser på mannsider. Så da er det Ctrl-A og C for Create. Så nå har jeg to vinduer. Nå så dere at det der tekstvinduet forsvant. Så her skal jeg være så... Bare for at de skjønner at det der er vindu 2, så sier jeg Echo vindu 2. Og for å forvirre oss, så lager jeg et vindu til. Ctrl-A, C, Echo, vindu 3. Nå har jeg tre vinduer som kjører inn i Putty her. Og for å bla imellom de, så er det faktisk veldig lett. Og dette er den enkleste måten å sjekke om du er i screen på. Ctrl-A, N for next window, eller P for previous window. Så kan du bare bla deg gjennom. Jeg anbefaler... Det holder med to eller tre vinduer, ikke ha sånn sju vinduer oppe, for det blir litt tungvint. Men at du har to vinduer oppe kan være praktisk. Så nå skal jeg bla meg tilbake til der jeg holdt på med Vim. Eller jeg skal... Dette er jo såpass lurt at når du har kommet til enden, og hvis du tar neste vindu, så går den tilbake til starten, så du kan tenke på det som en sirkel. Så nå står jeg på vindu 3. Ctrl-A, next. Der er jeg tilbake i Vim. Ctrl-A, next. Vindu 2. Ctrl-A, next. Next, vindu 3. Eller jeg kan gå tilbake. Så nå har jeg tre vinduer som oppe og kjører. Og for moros skyld nå så skal jeg faktisk late som igjen at nettet går ned. Og den enkleste måten å late som er bare å drepe Putty hardt med X-en her oppe.
Ja, nå jeg helt sikker på at jeg vil gjøre det sånn. Å nei, jeg har mistet alt arbeidet mitt, ikke sant? Det er jo det første du tenker. Og det er faktisk veldig irriterende. Du dreper Putti ved et uhell. Og så satt du og skrev. Du var helt ferdig med obliggen, ikke sant, for Apache. Du hadde bare glemt å trykke Ctrl-X for å lagre i Nano. Men så kom du på etterpå at, men jeg holder på med screen. Herregud, jeg har nå alt arbeidet mitt. For da sjekker du bare, hvis du har lyst til å være helt sikker, så sjekker du bare. Ja, nei, men den er jo der, der jeg holdt på. Og så husker du at det er minus R. Jeg liker å sjekke om den er der, før jeg kobler meg til, men du må ikke det. Åh, jeg kan fortsette akkurat der jeg slapp. Så, Ctrl A, det er snarveiene for å gi kommandoer til screen. Ctrl A C for å create et vindu. Ctrl A D for å gå ut av screen, altså detach. Så det eneste vi ikke har sagt noe om, det er hvordan du dreper et sånt vindu. Og det er exit. For det nye vinduet er rett og slett bare et skall. Så nå har jeg tre vinduer her. Jeg holder med... Nå er vindu 3, det holder med to vinduer. Så nå sier jeg bare exit der. Og da så du at jeg datt tilbake til vindu 2. Ja. Nei, men ta og lek dere litt med screen. Jeg anbefaler det sterkt. Men det er ikke noe krav for det kurset. Sudo derimot er et krav. Dere kommer ikke til å få til noe uten å klare å bruke sudo. Og så var den siste biten, det var nøkkelautentisering. Som vi må si litt om. Ja, det er mye vi burde sagt noe om, da. Ja. Ja, vi må ta en ting til først. Dere husker den filen her, som jeg ikke fikk lov til å slette i sted når jeg var meg selv? Som er konfigurasjonsfilen til SSO-serveren. Og den... Altså, har dere i løpet av det her kommandolinjekurset lært dere det der? Nei, det har vi ikke lært enda ordentlig. Altså når vi tar ls minus l, så får vi en long listing, eller masse informasjon. Og det der forteller, den første navnet forteller hvem som eier fila. Den neste forteller hvilken gruppe det tilhører. En gruppe, det skjønner dere hva det er, det er rett og slett en samling av kontor. Vi kommer ikke til å opprette noen grupper i det kurset her, det er ikke sentralt for oss. Vi er enten oss selv eller root. Så grupper er egentlig irrelevant for oss. Men bare sånn som det er sagt. Den linja her borte, kommer i tre og tre. De tre, og de tre, og de tre. Den første bokstaven der, eller bindestreken, den forteller om det er en mappe eller ei. Så hvis jeg nå... Ja, skal jeg bare gjøre sånn da. Jeg tror faktisk jeg gjør sånn nå. Sånn. Nå gjør jeg det på mappa, da så du at den første ble byttet til en D. Så den gir oss ikke så mye informasjon. Så det vi må se på, det er de tre triplene der. Det første triplet, det gir rettighetene til eieren av fila. Det neste triplet, som kommer der, gir rettighetene til gruppa som fila tilhører. Og den siste triplet, det er alle sammen. Ok? Så R-en står for read, det betyr at du har lov til å lese den. Og det ser du at det har alle sammen lov til. Det betyr at jeg kan faktisk åpne denne fila i Vim og se den. Men jeg får ikke lov til å endre den hvis jeg hadde prøvd det. Og det samme gjelder gruppa, de har også lov til å lese. Så alle sammen har lov til å lese den fila her. Og sånn er ofte det at konfigurasjonsfilene har lov til å lese dem. Eieren, det er det første triplet, read og W for write. Så det betyr at root har lov til å skrive den her. Og skriving, det betyr altså å slette fila og endre fila. Så hva er den siste her da som mangler? Det er jo et hulrom der. Vi må prøve å finne en som har det. Nei, den ligger ikke der. Hva har vi her da? Kanskje nano ligger der? Ja. Den L-en foran der, den betyr faktisk at det er en symbolsk lenke, så da skal vi hoppe over det akkurat nå. Da tar vi bare bind nano i stedet for.
Hva ser vi en liten forskjell fra i stad? Jo, det er en x her. Alle sammen har en x. Eieren har en x. Gruppa har en x. Og alle andre, inklusive meg selv, har en x. Og x-en står for execute. Så det fulle settet med rettigheter en bruker kan ha, det er lese, skrive og kjøre. Så det er en kjørbar fil. Og en kjørbar fil betyr rett og slett at det er et program. Og senere i kurset så vil dere merke av og til at dere gjør noe gærent og det ikke fungerer. Så da kan det være greit å ta en ls minus l for å se at rettigheten er riktig. At du ikke har gjort det for strengt. For nå hvis jeg tar... All minus x. Vi skal bruke den der change mod, som altså er rettighetene. Den kan vi leke oss med senere. Men nå tenkte jeg at jeg skulle endre rettighetene for den fila der. Så tar vi og ser. Så nå tok jeg, ja, vi kan jo bare si hva det betyr da. Så kan dere jo, det er ikke sikkert dere husker det, men annen betyr at du endrer for alle. Og det du gjør er at du tar bort, det er derfor det står minus, tar bort x-en. Og hvis dere sammenligner den linja der med den linja der, så ser dere at x-en er borte. Dere er ikke dumme. X-en betyr altså at det er execute. Og det betyr noe artig at hvis jeg nå prøver å bruke nano til å åpne en fil, så får jeg permission denied. Fordi at programmet er ikke kjørbart. Så av og til når det står permission denied, så er det fordi at rettigheten er feil. Så for å fikse det der, så må jeg slå på x igjen. Hvis vi tar og ser på den, så ser vi at x-en er tilbake. Og hvis jeg prøver å bruke nano, så virker den. Er dere med? Jeg er immer dårlig på dialekter også, så det blir den eneste gangen jeg er med. Ja? Kan du fjerne og legge til den samme gangen? Nei. Du kan enten fjerne eller legge til, eller du kan gi den numeriske koden for den rettigheten du har lyst til å gi. Og det tenkte jeg at vi ikke skulle gjøre med en gang da. Kan vente litt med det. Men dere vil se etter hvert at det er to koder som gjengår, igjen og igjen, og det er 755 og 644. Så 644, det betyr lese og skrive til eieren, og lese for alle andre, mens 755 betyr fulle rettigheter til eieren, og lese og execute for de andre. Men det der tar vi senere. Greit. Så changemod, den endrer altså rettighetene. Kommer vi til å bruke det mye i kurset? Nei, ikke så veldig mye faktisk, fordi at når vi bruker apt-get-install, så vil den installere ting med riktige rettigheter. Så det er ikke noe sånt som vi driver og holder på med hele tiden. Men dere så jo nettopp at det går an å leke seg med det her for å skjønne hvordan det fungerer. Så jeg håper at dere... Bli litt skittende på hendene da. Bruke litt tid på det her, for at en god start i begynnelsen gjør det litt lettere å komme i gang. Skal vi ta det her med nøkkelautentisering da, som jeg har pratet om flere ganger uten å komme til det? Ja, det skal vi. Så nå lurer jeg på om jeg er i screen. Det er jo ingenting. Det er jo ingenting som sier til at jeg er i screen. Så hvis dere lurer på det, så kan dere trykke Ctrl-A og så en eller annen kommando. For eksempel Next. Så hvis du da bytter vindu, eller du får beskjed om at ikke det ikke er flere vinduer, så vet du at du er i screen. Det er en måte å gjøre på. Nå går jeg ut av det vinduet, nå har jeg bare ett vindu igjen. Og hvis jeg da trykker, nå har jeg ett vindu som kjører i screen. Hvis jeg trykker Ctrl-A Next da, så får jeg beskjed nederst, No other window. Da vet jeg at jeg er i screen. Men du trenger egentlig ikke bry deg om det her. Altså, du kan jo bare avslutte putty, og så kan du, når du kommer tilbake, bare fortsette. Skal vi se. Men da tar jeg Ctrl-Alt, Ctrl-A og D for å ta en detach. Da får jeg den beskjeden her oppe at jeg har koblet fra. Og så tar jeg exit. Det er den riktige måten å gjøre det på da. Sånn, der er vi på putty, ut av putty. Greit. Starter vi opp putty igjen. Den gangen her så tar jeg altså og gjør det uten å bruke session manageren. Nå ser du at jeg har masse lagret sessions her nede, så det første dere vil vanligvis gjøre, det er når dere har din server 132 for eksempel.
så vil du bare trykke save for å lagre den som en session. Og grunnen til at du vil gjøre det er at etterpå da, så kan du redigere ting. Så jeg skal ta tak i min LPC 162. Den har jeg lagret tidligere. Da kan jeg load den opp. Og hva er det jeg har satt i den for å gjøre det mer effektivt for meg selv? Jo, vi kan jo se hva som skjer. Se her, den fylte inn brukernavnet mitt automatisk. Og det er jo greit å slippe å skrive stud, og så se de her seks sifferne hver eneste gang du starter Putty. Ok, hvor ligger det igjen? Skal jeg prøve å ikke gjøre det så mange ganger. Jeg laster den inn igjen. Og så er det å se nedover her, terminal, window, connection, der er det, ja. Og data. Så det ligger her under auto login username. Så der kan dere legge inn stud, og så de seks sifferne dere har. Så slipper dere å skrive det hver gang. Det er veldig fint. Og her nede så kan du også kontrollere hvilke farger du vil at den skal bruke på terminalen din, og du kan styre det helt tatt veldig mye rart. For de som har lyst til å tulle med tegnsett, så er det her. UTF-8 er standard for de serverne her, så det går helt fint. Kobler dere til en gammel server, så er det vanligvis Latin 1, ISO 8851, som ligger der. Og så videre og så videre. Når dere er ferdig, når dere har vært på data connection og lagt inn stud, greiene, så må du gå tilbake, og det her er litt sånn lite brukervennlig, gå tilbake til toppen og husk å trykke save. For da blir den lagret det som du redigerte. Så som vi ser, så husker den altså username, men vi må hele tiden drive og trykke inn passordet. Hver eneste gang. Det blir jo litt gæren av det da. Og i tillegg så vet jo dere at dere skal bruke et sterkt passord. Jeg håper at alle sammen har byttet passord med password-kommando og så videre. Og jeg blir i hvert fall gæren av å trykke mitt. Det er riktig nok ikke så mange tegn, men det er kjedelig. Så derfor så har de noe som heter nøkkelautentisering. Så putty gen kan dere kjøre. Den dukket opp der nede, ja. Så da ser vinduet sånn ut som det her. Helt tomt. Og så står det her nede, generate. Og så står det hvilket type du skal ha nede. Den er helt fin. Men for de som da har lyst til å lese mer om det her, så kan man leses opp. Det står litt om størrelsen og sånn. Poenget er bare at jo større nøkkel du har, jo vanskeligere er det for kriminelle å knekke nøkkelen din med brute force. Så før så var det nok med 512 bits i nøkkelen. Nå ser du at vi har kommet til 2048. Så de som da tar det kurset her på nytt om 3 år, eller 5, eller 10, så vil det stå 4096. Og det er hele tiden for å gjøre det vanskelig for folk å knekke nøkkelen vår. Uansett, generate, og så står det, man leser det, sånn, please generate some randomness by moving the mouse over the blank area. Og hvis du ikke gjør det, så blir du aldri ferdig. Så det er litt vanskelig å være random, ikke sant? For det blir jo gjerne sånn at du gjør sånn. Men det blir random nok fordi at du treffer ikke akkurat de samme pikselene som andre. Men litt rann sånn her, og så er den ferdig. Og da skal du gjøre to ting. Det ene er at du skal lagre den der Save Private Key. Og så kommer den her. Er du sikker på at du vil lagre nøkkelen uten passord? Og det skal du vanligvis ikke gjøre. Det eneste gangen du får lov til å gjøre det, det er hvis du har en laptop som har veldig sterkt passord, og den aldri står på i andre folks nærvær. Ok, nå tenker jeg jobbsituasjon, ok? At det er alvor, nå er det et kurs, dere kan få lov til å gjøre hva dere vil. Men i en situasjon hvor laptopen din for eksempel har et litt svagt passord, fordi at du er lat der, eller fordi at du vet at laptopen din står av og til ubeskyttet. For eksempel hvis jeg var så dum, at jeg gikk fra laptopen min og gikk på do, og den sto her, og dere var små slemme, så bør du passe på at den har et passord. Så jeg skal sette et passord på den. Og der kunne jo dere, for eksempel hvis dere har et godt feidepassord, så kunne dere fått lov til å bruke det der da. Gitt at dere har et godt feidepassord. Men ok, save private key. Og da, ja, lager den et eller annet sted så det er lett å finne igjen. Kanskje bare på skrivebordet. IB101. Ja, er ikke det fint? Så kan vi bare sjekke om den havner der. Jo, der ligger den. Så da er det sånn at den nøkkelen der, den må vi ta vare på. Og så skal vi gå tilbake til hit.
Her står det public key for pasting into OpenSSO authorized keys file. Ok, men det vi skal gjøre det å velge alt det der. Så du drar altså, det den vanlige, klikke helt øverst, holde inn og dra musa ned. Kopiere det, og så skal vi lime det inn i den filen som heter authorized keys på din bruker. Herregud. Hvis du hadde vært mellom Linux-maskiner her, så er det bare en enkel kommando som gjør det, men siden vi sitter på en Windows-maskin, så er det ofte litt tungt. Så vi starter å putte igjen. Jeg logger meg inn, og da må dere... Dette er siste gangen jeg skriver passordet mitt ved innloggen på Putty. Hvis jeg klarer å gjøre det riktig, da. Okay? Hvis jeg gjør det feil, så må jeg... Så den snakker om en authorized keys file. Har jeg det da? Nei. Vi kan lære en ny kommando som heter find. Den finner alt i den mappa du står i, eller den mappa du peker til. Og da ser du at det dukket opp masse rart, men det var ikke noe authorized keys file der. Da kan dere selvfølgelig google. Det er veldig lov å google etter det. Eller dere kan... Siden det her har med SSH å gjøre, så kan dere si mann SSH. Hvordan søker vi mannsidene? Det har jeg ikke sagt. Det er med en skråstrek. Så når jeg trykker inn forover skråstreken, som vanligvis er over 7-tallet, så får jeg et søkefelt helt nederst der. Så dere det detter akkurat utenfor skjermen, sier jeg. Og prosessøren står litt skjevt. Det er litt for brei. Zoomer litt inn etterpå, men der nede er det en skråstrek. Så kan jeg søke etter, jeg gidder bare å skrive keys, ja, på slutten der. Og så enter. Så kommer jeg hit, git, the file, lists, the public keys, bla bla bla. Ok, da tar jeg bare og kopierer den teksten der. Hvordan kommer jeg ut av en mannside? Q, Q for quit. Det samme gjelder less, som dere testet i løpet av kommandolinjekurset. Og da skal jeg altså putte det inn i, ja, skal jeg bruke nano da, for deres skyld. Nano. Men, test. Og så får jeg, hvis dere ser her nå, error writing, no such file directory. Hvorfor det? Hvorfor det? Nå ble jeg lei. Så nå skal jeg ut her. Og det er nettopp fordi at vi sier at vi skal opprette en fil i en mappe som ikke finnes. Så først må du opprette mappa SSO. Og de her, alle de mappene og filene som starter med punktum i din egen hjemmemappe, nå står jeg jo i mitt område, det er konfigurasjonsfiler for din bruker. Okay? Konfigurasjonsfilene for tjenestene ligger i etc, mens konfigurasjonsfilene dine ligger i hjemmemappa di med et punktum foran. Hvor ligger de på Windows?